Er det en katt? Er det et kryp? Nei, det er kattekryp. Hallo alle sammen, Kattekryp her, og velkommen til denne episoden av Mario Maker. Jeg bare tenkte at dette er et spill som helt sikkert kan bli morsomt å spille, fordi det er et spill som inneholder en del rage-elementer, ettersom at banene som er i det er laget av andre spillere. Ja... Så derfor tenker jeg at vi velger ekspertbaner for å kanskje prøve oss på det. La oss prøve. Princess Peach is in trouble again. Jeg er ganske ekspert i Mario fra før, så da tenker jeg at det her burde gå som smurt. Da starter vi. Denne banen er laget av en japaner, og det betyr at banen helt sikkert er kjempeenkel. Hei! Ok, da begynner vi. Jump, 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 jump. Det var bare én gang, jeg har ikke dødd flere enn én gang da, men 1, 2, 3, jeg har bare dødd 2 ganger. Ok. Ja! Ah, så sykt deilig. Da er vi i gang. Ok, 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 ja da. Kom igjen. Ja. Nei! Nei! Ja. Ok, det går bra. Dette går så fint så. Ja. Ok. Kom igjen. Nei, åja, ok, bra. Åh, smart. Kom igjen, ja. 92 liv har jeg igjen. Bap, bap, bap. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ah, for en dustbane. Ok, ja. Ok, ja. Ah, ok, går fint. Ok, ja da, ja. Kommer det ikke flere bokser nå? Åh. Ok, ja, ja, ok, ja, det er jo greit det, men altså, Den går jeg ikke med på, jeg er bedre enn som så. Nei! Jeg er ikke irritert i det hele tatt. Nei da, kom igjen, bare opp, opp. Skal greie det brutt her, ass. Ok. Ja da. Yes. Ja. Sånn. Da. Ok. Det går aldri. Jo da. Fordi hva var det for noe? Alt for treig. Alt for treig. Nei! Nei! Det var dumt da. Da gidder jeg ikke mer. Det går så fint så. Kom igjen, bare hopp videre. Kom igjen! Åh, det her er så bra! Nei! Jeg skjønner ikke logikken i den banen her. Det går så fint så. Kom igjen, kom igjen. Ja. Nei! Hopper ikke så lite, hopp når du skal hoppe til din. Men jeg ser at du holder på døden, og så switcher jeg banen, for jeg gidder ikke det mer. Nei. Ok. Hæ? Å, jeg forstår. Jeg skal gjøre sånn her. Hopp. Ja, ok. Åh. Vekk med en. Åh. Ok. Først er det mulig. Ok. Ja! Han drukna. Vet du hva, jeg vil ha den boksen. Jeg vil ha den boksen her. Jeg må ha boksen. Drar den veien her. Ok. Det hjelper jo veldig mye da, når de der kommer rett etterpå. Det går så fint så. Ok, ned. Ja! Det blir jo ikke mindre av de soppene der heller da. Det blir bare mer og mer av dem. Vi får bare gjøre det! Kom igjen! Men jeg skjønner... Hvor? Vi må bare komme oss inn i en av de røra. Det er feil rør. Åh, riktig rør. Ok, hva skjer? Nei! Hæ? Nei! Nei! Ok, sånn. Og så vil jeg ha den soppen der oppe, om det går fint. Må du hoppe hit over? Kan ikke du hoppe et annet sted? Du hindrer meg å få soppen, din idiot! Okay. Da har vi soppen. Nei da, den fikk ikke tak i, vet du. Det var jo på trynet da. Vi venter litt grann, og så vet du. Egentlig burde jeg gjøre noen innstillinger på kamera, men det er for sent nå. Ok. Sånn, over. Åh, ikke enda da! Nei, jeg gidder ikke mer. Rage quit. Ok. Ok, bra. Så oppover. Opp. da. Opp, opp. Ok, gjør så fint så. Nei. Nei da, det var jo trist. Kom igjen, kom igjen. Ok, så den funker ikke altså. Så jeg skulle kanskje ikke overhøre i det hele tatt, nei. Nei, det kan jo kanskje gi mening, det. Au! Ikke ta meg, din ting. Ok, da er det bare å hoppe, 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 hoppe. Ikke det, nei. Hvor er skallen da? Å, der er det en peng. Opp, opp, opp. En fisk. Nei, tull! Sånt skal ikke være i de kistene, altså. Man kommer seg ikke opp der uten stjerna. Kom igjen. Ok, jeg skal ikke ta den boksen her. Hopp over. Hopp over. Okay. Stopp. Jeg kommer ikke under der nå. Ok. Må jeg bli tatt av dritten i boksen. Halla, sånn. Takk. Ok, da løper vi. Okay. Skal jeg bare løpe? Bare løpe. Nei! Åh! Nei! Jeg trenger den her nede. Nei, nei. Nei, nei. Vi må bare ta sjansen på at vi kan greie det uten stjerna, ass. Hva er det jeg gjør? Nei, hvorfor gjorde jeg det der, da? Åh, du kødder. Jeg blir så irritert. Er det mulig? Kom igjen, kom igjen. Ok. Ok. Bra. Bra. Løp etter den. Å nei, jeg begynte å ta det igjen. Jeg begynte å ta igjen selv, og hvis jeg hadde vært der selv, så hadde jeg dødd. Og så er det den, må huske at jeg må stoppe når fisken er over, fordi... Ja! Ja! Jeg har aldri kommet så langt. Ok. Yes. Yeah. Ok, er det noe inne der? Ok, det gikk bra. Ok. Er det noe annet? Så jeg må hoppe helt herfra over der for å... Ja! Åh, steik. Åh, det hadde vært mye bedre å løpe rett over, men det gikk så fint så. Mye bedre å gjøre slik. Så slik. altså må vi finne ut hva vi gjør her da. Altså, hvor er målet liksom? Ok, vi prøver ned. Ok. Ok. Jeg går opp. Å nei, hva er det her nede da? Ok, så fint. Jeg kunne... så stygge bane der her. Jeg skjønner ikke helt hva jeg skal gjøre her, ass. Ja, er det det jeg skal, ja? Ok, jeg greide det. Skal jeg ned her? Si at jeg skal ned her, da. Og... Ah! Hei! Riktig. Ja, bra. Ikke. Ok. Ok, det går så fint så. Det går så bra, vet du. Det går så bra. Åh. Helt supert. Ok, vi begynner. Løpe, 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 løpe. Ok. Og løpe, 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 løpe. Nei! Nei! Nå gidder jeg ikke mer. Så dette blir jo artig. Det blir en ny opplevelse. Jeg tar skia di. Hva skjer? Bow, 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 bow. Jeg har 32 liv igjen, og det er bare 16 baner igjen etter denne banen her. Og jeg, det skal jo nok gå. Vet du hva, jeg gidder ikke å bruke tid på baner jeg ikke får til. Ok, den her kan bli interessant. Det her går. Yeah. Å nei. Ikke skyt meg, vær så snill. Åh, så teit. Kom her. Kom her, jeg trenger deg. Whoop. Å nei. Å nei. Åh, så sykt teit da. Det går jo ikke. Kan man gå inn her? Man kunne gå inn der. Yeah! Ja, ja. Bryr meg ikke. Kan jeg... Jeg skjønner ikke hvor jeg skal hen. Jeg skjønner ikke banen din. Åh! Reprise. Hopp. De livet har ikke noen effekt. Det er sånn, hvis jeg greier banen nå, så får jeg 3 ekstra liv, men altså... Yes. Ok, de kan ikke skyte dem. De skyter andre veien, ja. Det, ok. Ja, men det går. Så jeg skal sikkert bare hente et skjell her borte. Hvorfor faller det fisk fra himmelen da? Det er ikke et naturlig sted for fisk å befinne seg. så er det sånn ny lyd når du får liv. Det liker jeg ikke. Men det går bra. Og så aner jeg ikke hvor den fisken befant seg. Dør jeg bare om jeg løper rett frem nå? Åh, det gjør jeg, vet du. Åh, yes. Åh, de faller overalt. Ok. Halla, jeg er her for å hente deg. Jeg skal bare se om det er... Jeg håper det er en sopp her. Eller en blomsteg funker også. Jeg glemte at jeg må hoppe på den først da. Møkk, ja ja, men da har jeg, da er jeg stor i hvert fall. What? What? Du bare, åh, jeg visste ikke at det skulle skje. Ja, men det er i hvert fall høy nok da, i hvert fall til å komme meg gjennom her. Åja, det er flaggstanga faktisk. Yes, jeg fikk til en bane. Jeg er best. Jeg er best. Jeg er best. Hæ? Det er ikke noe å juble for når jeg dør. Det går så bra. Livet smiler, og jeg er så glad. Vet du hva? Da gidder jeg ikke mer. Don ferdig gidder ikke mer. Er det mulig, altså? Drittspill. Det var det alt jeg hadde for i dag. Takk for at dere så på. Jeg greide sånn cirka, jeg greide én bane gjennom hele greia. Yes. Om du vil se mer av det, så er det bare å si fra at du vil se mer av det, men ja, det, jeg vet ikke. Om du likte det du så på, så er det bare å legge en like, kommentere i kommentarfeltet, og abonnere på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede, så snakkes vi i neste greie. Jeg lager Kattekryp ut. Oi, du vil at jeg skal slå deg? Du vil at jeg skal slå kamera? Er det det du vil? Vil du det? Ja, greit. Jeg skal slå deg. Jeg skal slå deg. Sånn gikk det, liksom.